Hei, og velkommen til Norwegian Connect. I denne videoen får du høre noen korte historier på norsk. Enkle, nyttige og morsomme å følge. La oss begynne. Kari på biblioteket. Det er en grå ettermiddag, og Kari er på vei hjem fra jobb. Hun er litt sliten etter mange timer foran dataskjermen, men hun bestemmer seg for å ta en liten omvei. I stedet for å gå rett hjem, svinger hun innom biblioteket, et sted hun ofte oppsøker når hun trenger et øyeblikk med ro. Med en gang hun går inn døren, merker hun den kjente stillheten. Hun puster litt dypere og kjenner hvordan skuldrene senker seg. Hun liker lukten av gamle og nye bøker, og hun lar blikket gli langs hyllene mens hun vandrer mellom radene. Plutselig oppdager hun en roman av en forfatter hun lenge har hatt lyst til å lese. Hun tar boken forsiktig ut av hyllen, blar raskt i de første sidene og kjenner at hun blir nysgjerrig. Uten å nøle går hun bort til skranken og låner den. Senere på kvelden, mens regnet trommer rytmisk mot vinduet, legger hun seg godt til rette i sofaen med en kopp te ved siden av seg. Hun åpner boken og forsvinner inn i historien, takknemlig for at hun tok seg tid til å stikke innom biblioteket akkurat i dag. Ola lager middag. Det er fredag ettermiddag, og Ola har gledet seg hele uken til å få besøk av en god venn. Han vil gjerne gjøre kvelden litt spesiell, så han bestemmer seg for å lage en middag som både er enkel, smakfull og litt annerledes enn hverdagsmaten. Han finner fram kylling, ris og friske grønnsaker til en salat. For å gi maten mer smak, blander han i noen ekstra krydder og en hjemmelaget marinade. Duften som sprer seg fra kjøkkenet, fyller hele leiligheten og skaper en hyggelig atmosfære allerede før maten er ferdig. Mens kyllingen står i ovnen, dekker vennen bordet. De to ler og prater om alt fra stress på jobb til planer for sommerferien. Samtalen flyter lett, og begge merker at det er godt å sette av tid til å være sammen. Når de endelig setter seg til bords, smaker maten minst like godt som den lukter. Dette var virkelig kjempegodt, sier vennen med et smil. Ola kjenner en stille stolthet over at han tok seg tid til å lage noe ordentlig i stedet for å bestille takeaway. Maria drikker kaffe. Maria våkner tidlig en mandagsmorgen. Hun er fremdeles ganske trøtt fordi hun la seg sent kvelden før, men lukten av nytraktet kaffe gjør henne straks litt mer våken. Hun setter seg ved kjøkkenbordet med koppen i hånden og blar i avisen mens hun tar den første slurken. Den varme smaken gir henne energi og ro på samme tid, og hun tenker at dagen kanskje ikke blir så tung likevel. Etter middagen sitter de lenge og prater videre over et glass jus, mens kveldsmørket senker seg utenfor. Ola tenker at slike små øyeblikk er det som gjør en uke komplett. Jonas kjøper nye sko. Det er en solrik lørdag formiddag, og Jonas har fri fra jobb. Han bestemmer seg for å dra til kjøpesenteret, siden han lenge har tenkt at han trenger et par nye sko. De gamle joggeskoene hans er både slitte og ubehagelige å gå med etter en lang sommer med mange turer. I butikken prøver han flere forskjellige modeller. Noen er for trange,
André føles for løse, og et par ser rett og slett ikke ut slik han hadde håpet. Han begynner nesten å bli litt utålmodig, men så finner han et par svarte joggesko som både passer perfekt og ser moderne ut. Selgeren smiler og forteller at dette er en av de mest populære modellene for tiden. Jonas betaler fornøyd, selv om prisen er litt høyere enn han hadde planlagt. Da han går ut av butikken med posen i hånden, kjenner han en liten stolthet over at han tok seg tid til å velge nøye. På vei hjem prøver han skoene med en gang. De føles lette og behagelige, og han får lyst til å gå en ekstra lang tur bare for å teste dem. Jonas smiler for seg selv og tenker at dette faktisk var en liten investering i både komfort og humør.